Hei, jeg heter Gabriel. Jeg var en av ungdommene som var på besøk på Utøya. Og vi ankom en dag før. Det var fordi at vi skulle bli kjent med Utøya og dens historie. Vi hadde en omvisning der vi ble kjent med øya. Og det tok ikke lang tid før vi ungdommene ble kjent med hverandre. Den dagen lærte vi oss om bærekraftig utvikling og demokratisk medborgerskap. Det var fordi at vi skulle møte politikere fra hele landet. Den dagen politikerne kom, så hadde vi om hva god debattkultur er og god argumentasjon. Dette lærte jeg kjempemye av, og jeg synes dette var kjempespennende. Men alt i alt handlet denne turen her om demokratiet, og hvor viktig det er. Så nå skal jeg ta en prat med ordføreren. Ja, demokratiet er kjempeviktig. Ja, det er helt riktig, Gabriel. Og jeg vet at dere sitter med sterke inntrykk nå fra Utøya. Ja. Både fra terroren som var der, og hvordan dere kan forebygge terror. Og det henger faktisk sammen med å ha et godt og velfungerende demokrati, også et lokaldemokrati som her i Risør, der mange deltar. Ja, det er veldig mange. Det er veldig viktig at det er så mange som deltar. Så jo flere stemmer, jo bedre blir det. Men føler du at vi tar hensyn til dere ungdom da, og at vi lytter til dere godt nok? Det tenker jeg at dere gjør veldig bra. Så vi har forskjellige råd. Vi har ungdomsrådet, der du er også med på møtene, som jeg har vært med i masse for da. Og da har vi jo politiske saker der vi kan komme med våre innspill. Men synes du dere får nok på skolen om politikk og engasjement rundt politikk? Jeg tenker at vi burde ha mer. Ja. Sånn, i hvert fall mer om demokrati. Ja. Og vite hvor viktig det er. Og jeg tenker kanskje, jeg begynte mitt politiske engasjement på den skolen her, ja. Som da het Risør Gymnas og lå et annet sted. Ja. Det her er lenge siden, som du ser, men uansett så er jo en fin tid å begynne å engasjere seg. Og kanskje skolen kan dytte litt ekstra på for å få det engasjementet opp. Ja, sånn, mitt engasjement startet først med at det ble tilbudt pizza på ungdomsrådet, men etter hvert så begynte det å vokse seg til at jeg begynte å bry meg veldig om samfunnet, og at jeg skjønte hvor viktig demokratiet var, spesielt for ungdommen. Da må vi huske på å fortsatt ha pizza i hvert fall på ungdomsrådet. Ja. Men jeg tenker at ungdomsmedvirkning er jo egentlig overalt, enten om det er på fotballlaget eller i klasserommet. Ja. Så da prater man litt om demokratiet, ja. Der man forteller sine egne meninger om ja, litt sånn forskjellige ting da. Og særlig hvis dere klarer, og det er du flink til også, ja. Å holde en god tone i diskusjonen, så ikke dere bare blir sittende i hver deres skyttegrav ja. og si dumme ting om hverandre, så fører det her til noe konstruktivt og noe veldig bra som er viktig, og som også du sier er noe du lærer av. Men da prater man litt om god debattkultur da, som vi pratet om i sted. Og det er jo at man skal forholde seg til regler og så videre. Ja, synes du det kan være litt krevende av og til, og du også ser at andre blir litt brutale, særlig kanskje i kommentarfelt da, men også ellers? Ja, jeg tenker kanskje ungdommer generelt. Man er kanskje litt tøffere på nett. Ja. Så det er jo veldig negativt at hvis man da velger å gå inn i partiet da, så kan man bli stemplet. Så det er veldig mange som ikke er ungdommer, som ikke vil engasjere seg, for de er redde for å bli stemplet. Akkurat. Men jeg tenker at det er viktig å vinkle det synet på positivt. Ja. Fordi man får jo så sykt mye ut av det. Jeg som har engasjert meg politisk, jeg har fått masse ut av det. Jeg har jo fått masse pizza, og så har jeg vært i Oslo masse. Jeg har vært på jobb på Stortinget. Så det er jo, man får jo veldig mye ut av det. Nei, jeg heier veldig på dere som blir med i et ungdomsparti. Ja. For da lærer du å bli politiker, og du får også et tilfang av meninger som gjør at du blir litt skjerpet på det du egentlig mener. Ja. Og jeg ser jo at du har kommet langt på den måten. Så det er jo klart en fantastisk fin måte å begynne en politisk interesse. Ja. Og det vil kanskje gå litt opp og ned, og det vil være noen oppturer og kanskje noen skuffelser av og til, når du skal settes opp lister og du skal ha ambisjoner, men det må man regne med. Men da er vi to enige med at demokrati er kjempeviktig.